Nå, men jeg blev ikke helt livet vi jeg vet ikke det her tja Daniel, Daniel Nudjo. Blev ikke helt livet, jeg vet ikke alt som stender her, la meg ikke. Ja, Daniel Nudjo 25 til dømes, vita testvekkene og skine at fra færingene fram av bøyene at enderbøtta til å si gjøre standarter, og at bytja Jerusalem fram at Messia, prinsen, skulle være 6 viker og 1022 viker. Gøtan skal være bygd atter og muren enn ta i trobel som en tøyen. Og etter 1022 viker skal Messia være skåren av. Det vil si han sier, vi leser ikke av prætkaren i siste kapitlet om at deien vil lukna vi at silvertraveren vil klippter av. Det vil si at tutt loiv, det endar til vi klippter av, du varst da, skåren av, klippter av, det vil si at dripen. Etter 1022 viker skal Messia være skåren av, men ikke fyrir seg sjálvan, ikke vegna seg sjálvan. Vegna kvann? Vegna okkon. Han døy fri okkara synder. Han døy sækleisur, men som om han var sækur, men han var sækleisur. Han gjør det til synd okkara vegna. Stendur i 17 Korint 5, 23. Han som ikke visste om synd, gjør det han til synd okkara vegna. For vi skulle være Guds rattvis i honom. Jesus visste ikke om synd. Han døy for okkara synder, halleluja. Ikke for seg selv, men for okkona. Og folk ikke prinsen som skal komme. Her er en annan prinser. Hvor er det? Den prinsen her til Antikrist. Skal øyelegge stegen og halvdjedommen, og enden her av skal være ved en flau. Og i hans som føren er det Nero. Men hans som prinsen her, hadde året prinsen her, ombår alle antikrister som er og her var verre. Og som tar sørsta. Det er han som kommer at føra ætsøkningene imot jødene. Det var antikrist. Og jødene kom tog verre at teke imot de antikrister som Messias. Det kom halda til at han er Messias. Tog verre. Jesus sier det også i Johannes 5-6 at er kommet og navnet færre som hun, så tid det ikke tidlig møte med her. Om man annars skal komme i sin egna navnet, hun er ferdig til å takke møte. Og det er profetisk om til at Jesus kom og tala i lukka som i færgersunds navnet, vittna om færgersund, og tar vrek av han. Men Antikrist, han kommer å se selv han være nekka som ikke er, og tar kommer å takke møte i honom som Messias. Så han er han ikke Messias. Og folk ikke av prinsen som skal komme, skal øyelegge stegen og halvdjedommen, etter altså Arhalfjers, og enden her også skal være ved en flau, til Masada. Og fram at endan av kronen er øyengar avråddar. Og han skal, men her er det særst, og han skal, hver prinseren. Men her i vers 22 er det, og han skal, heter det framtiden igjen. Først for det stende prinsen her, så er det Nero, og i Arhalfjers. Men i vers 22, og han skal, til den sørste antikrist, til han som kommer å si i pavastølen, at han er Francis, sjølvast i antikrist, som for å komme til kjøndar nå, om holdt av tog. Så snart trygg vi er altså. Edla er det Francis er også en antikristus. Legg meg til at pavaner har alle sitt i ståle Caesars. Caesar-veldet ble avtidje, Kaisar-veldet i Rom ble avtidje, og bøyna veien, den sørste kaisaren var Konstantin. Den første paven var også Konstantin. Konstantin var han som gjør de katolske kyrkjene til en statskyrkje.
Konstantin var ikke frelstur i røvrich. Og han skal stedfesta sottmalan vi mengar i øyna viko. Sørst du? Hette den øyna vikan. I øyna viko. Ta vikan, hun framtøyarlig. Hun ikke ver igjen. Men hun får byrja ratteliga kjøtt, skal jeg si der. Og i meare vikene skal han volda slateloffrene og tilbyanar offrene halde opp her. Han skal gjøre en sottmala vi Israels folk, Antikrist. At han skulle slippe å bygge tempelet. Aller helst kommer Antikrist å hjelpe dem å bygge tempelet. Han kommer å hjelpe dem fremja det, futja det og alt det til. Men han er en bektanka. Han elskar ikke jødafolket. Han løyver tog at han spiller som om han elskar deg. Men han elskar deg slett ikke. Han vil gjøre tempelet til et altkjøa. Tempel for buddhister og mohammedaner og jøder og alt, du vet. Men så ender det også ved at han setter seg i Guds tempel og sier seg være god. Stender her til Thessalonikarne. Ja. Skal du ikke lese det? Antikrist. Ja. Sånn det sånn test. Ja, sånn test 2. Fra vers 3. Sånn test 2, 3. Lät jeg unga mann vittløya tekkum vi nøkron mittlun, til at han dæveren skal ikke komme utan det komme i et frafall fyrst. Hvor dæver? Dæver Krists. Og det ikke dæver herrans. Dæver Krists borstrykingen, dæver herrans. Og i King James Bibelen i tilføren, som Guds Bibel, dæver herrans hans vrøyst dæver. Hans dævmur. Det det som alle de lukkle profetene profeterer om. Det dæver herrans, til hans vrøye. Dæver Krists borstrykingen. Lät unga man vittla at tekken vi nøkru midlun, til at han dæveren skal ikke komme, utan det kommer et frafall fyrst, og hessen syndaren mæveren vil åpenbæra over glæten av sjåneren til Antikrist. Fyrst skal komme frafall, det hender nu, fotlare fyr. Og så kommer glæten av sjåneren, syndaren mæveren vil åpenbæra over Antikrist. Som stendur i møte, og hevjar seg sjálvan upp alt som vil kalla god, eller som vil tilbye, så at han som god sitter i tempelet Guds, lysande seg sjálvan, at han god. Det som jeg vil komme til. Han får se seg sjálvan være god, han kommer å kreve tilbyan, og det som du sagt i oppenberingen 13, at han kommer å gjøre ødelen et merke i høyre hånd, eller inn i ende. Utan du hever det, så kommer du ikke å kunne kjøpe til å selge. Men det kommer også at omfatte en godstilbyan, og det er hans godstilbyan. Det er, du vet, da han har brått sattmallan ved Israel, så kommer han å vise sitt sanne ansikt. Han kommer å kreve tilbyan av seg selv, og det er egentlig tilbyan av drekanen, Satan. Det Satan kommer å fære inn i. Og teka fullt kontroll av Antikristi vårt. Atur til Daniel 9:22, og han skal stedfesta sattmallan vidtar i øyna viko. Han skal gjerne sattmallan, skjejar sattmallan i øyna. Hei, hatt er trångten. Hatt er den sista vikan. Ta i Antikrist kjem til kjøntar. Og ta i du sarst han gjerne frier avtale vi Israel. I 6 år, skrivelig at du varst i 6 år. Jeg skal verja at du kan gjøre, du kan løyve til alt tilbya og slaterofra i tempelen i 6 år. Ta han er kommet til kjøntar. Ta kan der Kristus komme. Ta kan borstrykningen henta. Og vi standa hessen tingene bort og i møte, altså. Frafallet hender nå, gjør den to som man får bygge etter tempelet, ta i tempelet etter bygd, ta kommer Antikrist gjerne samt en avtale vidt her. Og ta i han kommer til kjøntar, ta i det eisak hvor han ta kan borstrykningen henta. Halleluja. Og ta byrjar trångten, og hon værer så i 3,5 år, og så kommer vrøyen. Hon er den 17 helten av vikene. Så her stender, og i mye vikene, det vil si etter 3,5 år, og i mye vikene, midt i vikene, det vil si 3,5 år, inn i det siste 6 årene, skal han volda slaterofferen og tilbyaner offeren at halde opp het.
og for i iverbrøyingen av anstikten skal han gjøre til øye, alt inntil fullføringene, og at det avrådda skal være helt opp på et øyne. Ja. Halleluja. Nå, vi klarer til. Jesus, vi tranta tingene rettelig ned, og jødene fra bygget tempelet, og Antikrist for å komme til. Det er sørste paven som nu sitter, altså. Sørste paven. Og Antikrist, han kommer til å sitte i pavastelen, etla, jeg vet ikke. Jeg skal ikke gjøre meg for klokken på det her, men la oss holde dere til Guds ord, til det som vi holder dere til, og Jesus, akkurat, da er det bare frelsere. Han bor i sin åre, og halte til Guds lære og Kristus. Guds lære og Kristus, og Jesu navn. Amen.